Men når man spiller trekspill, så må man synge sånn. Bare så dere vet det. Hvis dere merker at stemmen min svikter underveis her, så er det fordi at det er litt sentimentalt for meg, dette med drømmen om Elin. Fordi jeg hadde faktisk selv en kjæreste som het Elin. Dessverre så drømte hun om en som het Nils. Jeg har drømt om deg. Jeg har drømt om Tåtøy. Oh yes, hva du gjør med meg. Du bringer fram det blide fjes, skjærgård og måkeskrik. Da overlater jeg scenen til dere som kan det, Bent Hennings! Ja, kjære alle sammen, det er jo alltid godt å komme på scenen når den allerede er varmet opp. Det er meg og Jon, liksom. Sånn er det. Håper det fortsetter sånn.